President, krigen i Ukraina fortsetter med uforminska styrke, og jeg tror det gjør dypt inntrykk på alle og varsler nok en negativ omdreining i krigen når Russland fortsetter sine målrettede angrep mot sivile og bruker missiler som ment for å senke hangarskip og sender det rett inn i boligblokker. Og president, det også derfor Høyre støtter intensjonene bak det forslaget Venstre fremmer. Så har jo det skjedd at etter forslaget fra Venstre ble fremmet, så har regjeringen da igangsatt en prosess etter budsjettforliket med SV, der alle partier invitert til å være med på det som skal bli og må bli en både stor og langsiktig støttepakke til Ukraina som omfatter alle områder fra politisk og økonomisk til humanitær og militær støtte. Og president, det ingen grunn til å tro dessverre at denne støttepakka må ha et kort omfang eller et lite omfang. Den må stå seg over vekslende storting og vekslende flertall i Stortinget, rett og slett fordi denne krigen dessverre kommer til å bli langvarig. Og president, jeg forventer også at flere av de punktene som diskuteres i representantforslaget blir en del av de diskusjonene som partiene har i Stortinget. Og fra Høyres side så har vi jo signalisert tidligere, men jeg gjentar gjerne det signalet, at regjeringen vil ha Høyres fulle støtte også for å sende tyngre og enda mer effektive våpen til Ukraina dersom vi har anledning til det. Så, president, er det ett av forslagene fra Venstre som har fått full komitetilslutning, og som jeg veldig glad for, og det handler om å identifisere, etterforske og straffeforfølge krigsforbrytelser i Ukraina. Der hadde Høyre i vårt alternative budsjettforslag midler til å støtte arbeidet som den internasjonale kommisjonen for savnede og forsvunne personer gjør i Ukraina. Det finnes også mange andre som gjør et veldig godt arbeid, og det mener jeg et veldig tydelig signal fra Stortinget også om at dette arbeidet viktig å prioritere. Så, president, vil jeg også gjerne bruke det siste minuttet på å adressere det partiet som ikke til stede i salen. Det er jo ganske påfallende at Rødt, som jo nå etter hvert har fått en ganske stor stortingsgruppe, de altså ikke til stede i debatten om Norges to år i Sikkerhetsrådet, en deltakelse Rødt har vært imot. De da ikke til stede i salen når vi diskuterer langsiktig hjelp til Ukraina, en debatt Rødt har fått problemer med den siste tida. Og jeg synes jo også, president, det påfallende å være vittne til at stadig flere ledende personer i partiet Rødt nå snur i sin motstand mot å sende våpen til Ukraina. Og det er jo ikke det at de snur fordi krigens brutalitet og Putins overgrep øker, og at de har sett hvordan dette påvirker krigen og ukrainerne. Nei, de snur fordi de får dårlig medieomtale. Og det, president, synes jeg påfallende at de ikke interessert i, eller tør å være i salen og diskutere.